Ja, nå skal vi lære litt om forhold mellom tall. Noe som henger ganske tett sammen med prosent, som vi allerede har jobbet en del med. Forholdet mellom to tall, det finner vi ved å dele tallene på hverandre. Men i stedet for å skrive svaret som et desimaltall, så pleier vi ofte, i hvert fall så lenge det passer, og skrive svaret som en brøk. Og når vi skal finne forholdet mellom for eksempel A og B, så tar vi da A og deler på B, sånn som dere ser her. Og legg merke til at det tallet som er nevnt først i teksten, A her da, står som teller i brøken, og det tallet som er nevnt sist i teksten, B, det står som nevner i brøken. Og det er viktig å huske på, når vi nå skal finne forhold mellom ulike tall. Vi skal se på noen eksempler på det her. Og det første eksempelet har vi her. I et kommunestyre er det 15 kvinner og 25 menn. Hva er forholdet mellom kvinner og menn i kommunestyret? Da vet vi at vi skal ta det ene tallet og dele på det andre. Og nå ser vi i teksten at i spørsmålet, forholdet mellom kvinner og menn, så står kvinner først i teksten. Så da skal vi også ta tallet for kvinner øverst i brøken. Så når vi skal regne ut svaret her, så kan vi gjøre det på den måten her. Forholdet, det blir da 15 antallet kvinner, deler på 25 antallet menn. Men i stedet for å regne ut desimaltallet, så forkorter vi brøken her, så langt det går. Sånn at svaret blir at forholdet mellom kvinner og menn er 3 femdeler. Eller ofte skriver vi også forholdstall på den måten her, med kolon imellom. Og da leser vi det 3 til 5. Forholdet mellom kvinner og menn er 3 til 5. Men vi skal se på et eksempel til, hvor jeg skal vise dere to måter å løse oppgaven på. Det eksempelet har vi her. Vi tenker oss at vi skal blande saft og vann, og på flaska så står det at blandingsforholdet er 1:4. Det vil si at for hver del saft skal vi ha 4 deler vann. Og så skal vi lage 2 liter saftblanding, og da er spørsmålet hvor mye saft trenger vi, og hvor mye vann trenger vi for å lage den blandingen. Og da skal vi se på 2 måter å løse den oppgaven på. Skal vi se om vi klarer å få fram oppgaven på en fornuftig måte her. Der. Den første løsningen, der skal vi gå veien om 1, som det heter. Vi tenker oss at til sammen så er det 5 deler væske som skal blandes. Det er 1 del saft som skal blandes med 4 deler vann, da får vi 5 deler totalt. Da kan vi finne ut hvor mye 1 del er, hvor mange liter 1 del er. Og nå vet vi at vi skal ha 2 liter totalt med saft. Og de 2 literne er da inndelt i 5 deler. 1 del er saft og 4 deler er vann. Da kan vi finne hvor mye 1 del er ved å ta de 2 literne og dele på de 5 delene. Så ser vi at 1 del tilsvarer da 0,4 liter. Eller 4 dl om vi vil. Da bruker vi det for å finne ut hvor mye ren saft vi trenger, og hvor mye rent vann vi trenger. Saft, det er jo da 1 del, og 1 del fant ut var 0,4 liter. Så i den blandingen her på 2 liter saft, så trenger vi 0,4 liter råsaft. Og på samme måte kan vi gjøre for å finne ut hvor mye vann vi trenger.
Vannet jo da fire deler, som du har oppgitt I oppgaven. Og hvis vi tar en del, eller mengden I en del, 0,4 liter, og ganger med de fire delene, så får vi hvor mye vann vi trenger for å lage blandingen. Så da har vi svaret på oppgaven. Vi trenger 4 dl saft og 1,6 liter vann for å lage en saftblanding på 2 liter. Det var en måte å løse oppgaven på. Så vi ser på en annen måte. Vi bruker fortsatt at vi har 5 liter, eller 5 deler, rettere sagt, I blandingen, sånn som vi gjorde I sted. Da kan vi, når vi vet det, så kan vi si at andelen saft og andelen vann, andelen saft må bli 1 femdel. Det var en av de 5 delene som saft, så da skriver vi 1 femdel saft. Og så var det 4 av de delene som vann, så kan, da kan vi skrive 4 femdeler vann skal vi ha I denne blandingen. Da kan vi bruke de to tallene til å regne ut hvor mye ren saft vi trenger, og hvor mye rent vann vi trenger. Så ren saft finner vi først. Da tar vi andelen ren saft og ganger med det totale. Da får vi at vi trenger 0,4 liter ren saft. Og når vi skal finne ut hvor mye vann vi trenger, så gjør vi det på samme måte. Vi tar andelen vann og ganger med det totale. Og så finner vi at det da må bli 1,6 liter vann for å lage 2 liter saftblanding. Ja, det var 2 eksempler, eller rettere sagt 3 eksempler på hvordan vi kan jobbe med forholdstall. Og da det deres tur til å jobbe med oppgaver. Lykke til!